Jeg har ganske stor fokus på at de faktisk skal bli bedre. Ikke altså, vi skal ikke spille paddle for at det bare morsomt, men heller analysere hvordan man blir bedre I paddle. Det ser vi her nå, det lange ballvekslinger. Altså, I starten var det noen serv og mottak, knette, serv og mottak, knette. Nå det jo lange baller. Og alle har hatt framgang. Det ingen som ikke har hatt framgang. Nå viser Hanna volleyene for repetitive slag fra Frida, hvor hun viser fotisettet sitt, hvor rekketen skal være. Nå alt klar foran. Nå er vi nett eller ellers for å kunne ta ballen, ikke la den henge ned, og hun står på tærne sine. Så nå viser hun og tar opp en film at hun behersker forehand, backhand, forehand volley, backhand volley. Som hun skal bruke I sin egenvurdering I gym. Vi har jo startet med omvendt undervisning først. Jeg har sett på slagene I en AirPod og teknikken på backhand, forehand, backhand volley, forehand volley, serving, spillereglene, sett på proffer som spiller. Og så filmet de seg den andre gangen, hvor de skal sammenligne fremgangen med det de ser I dag, da, hvor de skal lage seg noen fokusområder som de vil vise I dag at det her tenker jeg på, det her vil jeg gjøre bedre. Det alle bestemt. Og så skal de lage da en film I iMovie for evaluering og så kommer med en argumentasjon for å sette karakter på seg selv I paddle. Eller måloppnåelse ut fra filmen som viser først en snitt fra tidlig starten til nå. I tillegg så har vi hver eneste hatt fire baner og tre hvor det spilles på, og så har jeg og Becca hentet ut to og to elever. Som vi da har gjennomgått alle slagene med, om og om igjen, bare mata masse baller, og snakket om hvordan man sidestiller, og hvordan beveger seg I paddle. Spilt mye en mot en på tvers for å lære seg å komme til nettet, det som viktig, slå lange baller. Så vi liksom hatt dem ute hele tiden, så vi står og spiller på dem der. Vi jobber veldig mye med å stå med å være klar med rekketen, klar I beina, klar I beina, klar I overkroppen og følge bevegelsene hele veien. Paddle jo ikke en kraftsport, det jo en kontrollsport.